Hei! Intro. Yeah. Done. Ha! Vi er i gang. Hei, og velkommen til spørsmålsrunde nummer 1. Det er 2. Der. Det er 1. God start. God start. Ok, skal vi bare begynne da? Ja. Ok, ok. Hva gjør du når du skal lære deg nye sanger? Tar du det på gehør, bruker du tablatur, eller er det masse prøving og feiling? Veldig sjelden så er tablatur 100% rett, så du er egentlig avhengig av å kunne ta ting på gehør hvis du skal. Altså hvis du skal ha det 100% rett, så må du gjøre det selv. Egentlig. Men det er en veldig god guide å bruke tablatur. Så ja, jeg bruker mix. Jeg tar det på gehør, jeg bruker tablatur, og det er veldig, veldig masse prøving og feiling. Det er sånn vi får ting til. Hvilken sang av Avenged Sevenfold er din favoritt å spille? Noen av sangene, for eksempel Acid Rain, den er veldig fin å høre på. Men den er ikke sånn dødsgøy å spille. Lennets Alice Save Me. Guns N' Roses skal ha reunion. Nesten, i hvert fall. Er du en fan? Er du interessert i en reunion? Mine tanker rundt Guns N' Roses sin reunion er at det er lenge til april. Det er en del som kan skje fra nå til april. Det er sterke personligheter involvert som gjør at det kan skje masse før april, kan jeg vel si. Så det hadde vært dødskult om en reunion hadde skjedd. Ja, det har vært dødskult å gå på en Guns N' konsert med mange av de originalmedlemmene. Dødskult. Spiller du noen andre instrument? Ja, det blir vel da ukulele, bass og fiolin. Litt. Fiolin kan få det. Woho! Hvor mye koster sjekteren? Sjekteren? Den betalte jeg 8000 for, tror jeg. Det blir $900, tror jeg. Sånn amerikanske. Ok. Hvordan begynte du å spille gitar? Basically så koker det ned til at jeg har et konkurranseinstinkt av en annen verden. Og ja, det ble en utfordring. Så den tok jeg. Hvilke band, annet enn Avenged Sevenfold, liker du? Personlig liker jeg Lamb of God og System of a Down. Metallica hører jeg ganske masse på. As I Lay Dying. Jeg tror til den dag i dag at et lite parti i Upside Down Kingdom er noe av det kuleste jeg har hørt i type metallmusikk. Jeg hører ganske masse på et norsk band som heter Kaisers Orkestra. Ja, jeg synes de har dødskul musikk, og de hadde en trilogi nå, siste tre albumene de har utgitt har vært en trilogi. Og nei, jeg bare synes det er partystemning med en gang. Kaisers, det er partystemning. Hva synes du om dette bildet? Ok, redigeringsskills inn. Jeg synes det er spektakulært. Det er helt fantastisk. Jeg lo høyt første gangen jeg så det. Og jeg synes at det bare viser alt internett koker ned til egentlig. Folk er hysterisk. De redigerer opp og ned i mente. Og nei, det er bare, det er kjempefint. Oh my god! Hvilket band var det første du hørte på? Jeg husker at når jeg var mindre, så hørte jeg veldig masse på Metallica. Jeg vet ikke om det er det aller første. Det kan godt være at Guns N' Roses har vært det aller første, fordi at broren min, som er eldre enn meg, er hardcore fan av Guns N' Roses. Så enten Guns N' Roses eller Metallica. Hva er ditt favorittband? Hva er ditt favorittband, og hva er din favorittsang av det bandet? Mitt favorittband, til alles ekstreme overraskelse, det må jeg nok si er Avenged Sevenfold. Men hvis jeg skulle valgt din favorittsang, jeg tror jeg må si Save Me. Den er wow.
Save Me. Av en kjemmel forhold, Save Me. Hva er din drømmegitar? Ok, min drømmegitar, det må være, den kroppen her, med disse båndene, sånn. Jeg vet ikke om dere ser de. De båndene der, med dette hodet her, og egentlig med Floyd Rose og hele pakken. Altså denne gitaren, egentlig. Denne gitaren i rosa, med de pikkebåndene her. Wow! Det hadde vært kult. Hva sjangre hører du masse på? Jeg hører veldig masse på rock, og hardrock og metal. Jeg synes det er egentlig veldig kult. Ja. Men annet enn det, så liker jeg å ha veldig sånn rolig musikk på. Hvertfall i bakgrunnen når jeg leser eller studerer eller hva som helst. Og da liker jeg veldig godt å høre på ganske sånn rolig jazz. Eller klassisk. Hva er favorittfargen din? Så vanskelig. Og hvis jeg måtte velge, så tror jeg det enten må være grønn eller rosa. Kanskje rosa. Kanskje. Kommer du til å spille inn Slipknot? Ja, det er planen. Jeg er litt usikker på hva sang enda, men planen er at jeg skal spille inn Slipknot. Hva sang var den første sangen du spilte på gitar? Den første sangen, aller første sangen, det var en barnesang. Naturligvis, fordi vi begynner jo på det mest basice som vi kan, som hette Fader Jakob. Men av litt sånn hardcore-sanger, eller litt sånn skikkelig sånn gitar-type sanger, begynte å spille gitar sånn skikkelig, når jeg hadde lært meg veldig sånne basice greier, så var vel Ruby. Kanskje en av de første jeg spilte, tror jeg. Prøvde hvertfall. Gav det et toppart forsøk. Hva strenger bruker du? Ok, på sjekteren så har jeg de her. Der. De har jeg på den. Der. Og på LTD-en så har jeg litt mer hardcore. Jeg fant disse i gitarbagen min når jeg røk strengen på den i dagen. Og så tenkte jeg kan prøve den her, bare på gøy. Så de er på den. Så. Hvor gammel er du? Jeg er 20, snart, relativt snart, 21. Wow! Er det vanskelig å stemme en Floyd Rose? Det er ikke vanskelig i den forstand at det ikke er mulig å gjøre. Jeg er litt mer involvert enn å stemme en vanlig gitar. Fordelen er at når du har stemt den, så har du stemt den. Men det tar litt grann tid, og det er litt sånn vanlig sak, men vanskelig er det egentlig ikke. Foretrekker du gitarer med eller uten Floyd Rose? I forhold til sånn øvingslokale øving og sånt, så foretrekker jeg å ikke ha Floyd Rose, fordi at det er lettere å stemme om. For eksempel hvis du har en sang i drop D og en sang i standard, så er det lettere å stemme om. Pluss at du er veldig låst hvis du har en Floyd Rose, og da har du den tuningen du har hvis ikke du vil ha litt arbeid. Så i sånn øvingssetting og sånn, så foretrekker jeg egentlig å ha uten Floyd Rose, men live så synes jeg det egentlig er helt greit å ha Floyd Rose, for da mest sannsynlig så holder du deg veldig godt stemt i løpet av konserten. Men ja, begge deler. Ok, det var spørsmålsrunden denne gangen. Det var egentlig veldig gøy. Jeg setter veldig pris på alle spørsmålene som har kommet inn. Det er ikke alle jeg har fått svar på denne runden her. Noen av de er veldig involvert å svare på, sånn at jeg kommer kanskje til å lage lengre videoer med bare ett spørsmål, fordi at det er veldig komplisert å svare på. Men tusen takk til alle som har sendt inn spørsmål, det var kjempegøy. Og ja, tusen takk for all støtten jeg får, og dere er awesome! Så ja, vi snakkes neste gang!